jobbe i komfort. Det er en nødsituasjon. Da en diamant, hva er galt? Jeg er i ferd med å få en baby. Et hiphop-troll? Med en diamant, en bonke. Født fra fantast, troll, tupé. Min kram er lønn og glitter. Som jeg palmer i ditt fjes. Halla, folkens. Jeg vet hva dere tenker nå. Øya deres er ikke vant til å få så mange trivelige og grelle farger i peisen. Vel, kjære venner, da kan det virke som dere har sett alt for mange deppefilmer med traurige antihelter. Kanskje på tide å slippe inn litt solskinn i livet ditt? Hva er det som skjer? Jeg er dronning Barb fra Hardrock-trollene. Dronningen av rock? Og jeg skal knuse all form for musikk, unntatt rock! Hvem var det? Sannheten er at det finnes flere typer troll. Wow! Seriøst? Disse trollene er ikke som oss. De synger annerledes. De danser annerledes. De er annerledes på måter dere ikke kan forestille dere. Gratulerer med dagen. Fra studio som ga deg Shrek og Boss Baby. Samme om vi er forskjellige. Vi må samle alle trollene og hindre Barb i å ødelegge all musikk. Jeg blir med deg. La oss nå redde verden! Ok, morna! Wow. En verden hvor alle både ser og hører slik ut, det skaper ikke harmoni! Samle alle troll under én musikksjanger. Vår musikk! Jeg slutter aldri å kjempe før alt er bra. Her der! Det der har vi ikke fått! DreamWorks Trolls på verdensturné. Hvor skal vi komme oss ut av det her med en klem? Jeg skal beskytte deg samme hva. Det er et lillefingerløfte. Man kan ikke angre på et lillefingerløfte. Lillefingerløftet. Fett. Kommer snart.